Sent en høst oppdaget bøndene I Vass at det var kommet sjøorm I fjorden. De visste ikke si arme råd hvordan de skulle bli kvitt dette spektaklet som flaut på ned I fjorden. Og da de så at den høsta gøtt og fisken, ja, så skjønte de at det noe måtte gjøre. Dette med fortelgerglede og det å ta vare på gamle folkehistorier, det har alltid vært viktig for meg. Og ved å formidle og fortelge, så føler jeg at jeg med på å videreføre den gamle fortelgertradisjonen og ta vare på den gamle historien. Hidden en app som du kan laste ned på telefonen og ta med deg ut på tur, og da kan du selv oppleve en del av disse folketro- og sanghistoriene som vi har fra norsk fortelletradisjon og kulturarv. Selve ideen bak kidnappen blir jo da å aktivisere barn og ungdom med ny teknologi og mobildekning, slik at vi får de ut av sofaen og ut I naturen. Det jo veldig fort å la seg pasifisere til ny teknologi, men på den måten Hidden og Hidden-appen har tatt vare på den gamle historien med å fortelle, engasjere, aktivisere, så jo det en unik måte å ta vare på nettopp. De gamle fortelgertradisjonene og historien.